tenkte å gjøre, var å snakke litt som, ja, mine erfaringer, for så vidt, fra oppvekst og gjennom det å ha jobbet med medisin som lege og Stortinget og arbeidet der, og så refleksjoner rundt det med alkohol i befolkningen. Så skal jeg prøve, jeg ser at det fem på skulle det være avslutning, så jeg skal holde meg til de tidsrammene. Det er sikkert noen som begynner å ha avtaler etter det her. For å si litt om min bakgrunn, jeg er altså født i 1956 i Alta i Finnmark. Vokste opp under trygge forhold på 60-tallet med foreldre, hva jeg skal si, far min som lærer, mor min som sykepleier. Hvis jeg tenker tilbake på hjemmesituasjonen og alkohol i hverdagen, så var det veldig lite av det. Jeg synes ikke det var mye i forbindelse med høytid heller, men det var jo ingen av dem som var avholdsfolk. Men det var en hverdag der du liksom ikke var vant til at alkoholen kom på bordet, for eksempel, hvis man hadde kaffe. Altså, det var jo ikke noe jeg reflekterte veldig over, men vi hadde et sånt forsamlingslokale i nærheten, der hvor det jo ble konsumert en god del på lørdager, og det husker jeg at det var litt sånn skrekkblandet fryd knyttet til det der når noen forlot det lokale helt åpenbart beruset. Jeg kan huske, for det huset vårt lå så nært, at jeg våkna sånn, det er jo midnattssol om sommeren, ikke sant, i Alta, at jeg våkna med at det var en som sto over ansiktet på meg og sier, har du fyr, sier han. Og da hadde han altså sett at vinduet til soverommet mitt stod åpnet, og så bøyde han seg bare innover, og så fant han jo Jeske Fyrstik, jeg kan ha vært 10 år, og han var jo helt åpenbart beruset. Men grant, altså, det levde man jo med, jeg hadde jo ikke noe spesielt trasig opplevelser for øvrig. Og så tror jeg at ungdomstida mi i Alta, jeg tok eksamen artium i 1975, var som for ungdommer flest. Nå har jo jeg 4 døtre etter hvert, og 2 av dem har jo avlagt eksamen. Og når jeg ser på russetida dem, så tror jeg ikke den skiller seg så veldig. Altså, selvfølgelig lever vi i annen tid, men min opplevelse kan jo hende er naiv, men jeg opplever den ikke så veldig forskjellig. Klart at det blir drukket en del alkohol i forbindelse med russefeiringa, men noe som overstadie over mange uker og lang tid var det ikke. Så når jeg var ferdig med gymnasiet og hadde 1 år i Bergen der jeg jobbet som praktikant på Haukeland, så begynte jeg å studere medisin i Tyskland i 76. Og det var en overgang. Altså, etter hvert når vi kom inn i klinikken der, altså for det første så man jo at tyskerne hadde helt andre typer alkoholvaner enn det vi var vant til. Det der med at man var ute på kveldene og drakk øl eller drakk vin, og at det var en nesten daglig foreteelse, og at man også kjørte bil hjem etter å ha gjort det, det var jo tabu for oss. Man kjørte ikke bil etter å ha drukket, og hvis man gjorde det, så var man helt åpenbart klar over at det var et lovbrudd. Sånn at det som jeg opplevde i Tyskland var en veldig forskjellig drikkekultur fra den norske. Og det man ble presentert for var jo de såkalt kontinentale drikkevanene. Da vi kom i klinikken, og det her var altså i Würzburg i Bayern. Bayern hadde på det tidspunkt 3000 ølbryggerier, som var halvparten av verdens 6000 ølbryggerier. Nå er det nok gått en god del ned, men det tror jeg er med begge tallene, fordi at de slås jo ihop. Men det er klart at det var også Würzburg sterkt preget. Det ble drukket mye øl, og det var også et vindistrikt, så det ble drukket mye vin. Og i klinikken, når jeg da kommer der, så ser jeg at det er ølautomater på sykehuset. Det er jo uvant for en nordmann. Og jeg spurte, hvorfor er det ølautomater her på sykehuset? Og det som da legen svarer, han indremedisineren svarer til meg, at hvis vi ikke hadde ølautomater på tyske sykehus, så ville vi aldri klare å håndtere abstinensen. Den er så utbredt, og det er så mange i befolkningen som drikker daglig, at det ville vært helt umulig. Altså, da måtte vi på en måte ha dannet klinikker for å takle det. Og det her var jo på en måte skjult. Det var jo i den forstanden at man sørget for at familiemedlemmene hadde sitt påfyll med alkohol. Det gjorde jo at når man kom på sykehus og skulle ha med en gave til pasienten, så var den vanligste gaven man hadde med en såkalt en boksbeutel, altså en frankenvinflaske som man også nå får kjøpt på Polet i Norge. Og akkurat samme begrunnelsen for det, men det var ikke det at de snakket høyt om det, de bare visste det at hvis mor eller en far ikke får sin daglige dose, så blir det problematisk. Fordi det noen gang i gitte situasjoner hadde sett og opplevd det, at noen utviklet delir. Og det en av de kirurgene, eller patolog var han, fortalte oss, var at
altså, vi var da og fikk undersøkt på, ikke sant? Vi drev jo selv med obduksjoner under medisinstudiet. Og her er skrumplever, her er fettlever, ikke sant? Sånn ser det ut når man har drukket alkohol i mange år. Så sier han, det er en ting som er interessant, du som kommer ifra Norden, sier han til meg. Vær klar over, på Island har de ikke skrumplever. De ser ikke fettlever, sier han da. Så de har fått flere på utlån ifra oss. Ja, hvorfor ikke? Drikkevanene. De har en helt annen drikkekultur, sier han. Og den her rotbløyta dere driver med i helgen, som jo ikke han var med varm forsvarer av, medfører likevel at du ser ikke den typen alkoholisme med leverskader som du ser i Tyskland. Og etter hvert så ble jeg jo klar over det der. Altså, det var jo ikke bare Tyskland, det var jo Frankrike, Italia. Altså, det er jo, se på forekomsten av levertransplantasjoner også. Ikke sant? Sånn at den her litt sånn romantiseringen av den kontinentale drikkestilen som du gang på gang ser kommer opp i norske debatter, og journalister er jo fæl til det, lite glass rødvin hver dag er kanskje til og med sunt, som om man tar det som medisin og måler et kvantum, ikke sant? En sånn teoretisering. Det er ikke sunt, og det var masse skader på grunn av det. Og det er klart at hvis du da har stor tilgang i bunn, så vil det være langt flere som når mye høyere i den pyramiden der du utvikler alkoholisme, og det er så. Og det her, altså det er jo helt åpenbart at i en studentkultur der du har lett tilgang, og som en del av den kulturen, så drakk vel jeg også mer alkohol enn jeg gjorde med utgangspunkt i hva jeg hadde gjort før jeg kom dit, fordi man blir en del av den kulturen. Men det tror jeg er en viktig erkjennelse. Altså, jeg har ikke noe sånn spesielt behov for å moralisere omkring de her spørsmålene. Jeg tror bare man må ta innover seg at når man er del av en kultur, og kulturen presenterer en for en del typer stoffer som blir lett tilgjengelig, så vil også konsumet av den typen stoffer øke. Det er helt logisk. Da jeg var ferdig å studere, som var... Ja, i 83 begynte jeg i turnus i Alta, hjemkommunen min. Og når jeg tenker i forhold til sånn helsepersonell og drikkevaner og hvor mye og hvor ofte, så synes jeg, altså når jeg tenker tilbake, at det var sånn rimelig balanserte, sunne holdninger, vil jeg tenke. Jeg tenker at når jeg jobbet som lege, så var det helt unntaksvis at vi drakk alkohol i uka. Jeg skal ikke si at det aldri skjedde, for det kunne skje, men det var sjelden. Og det var også helt unaturlig, fordi du skulle jo på jobb dagen etter. Altså, du kunne jo ikke akseptere at du sto i en pasient... Altså, du skulle undersøke folk, ha en liste på 14 pasienter, og så skulle de tenke at han har jo drukket dagen før. Og det er klart at det fantes eksempler på kolleger som fikk den typen problemer, men det var jo ikke akseptert. Så det preget meg nok, ikke sant? Altså, når du da er ferdig, eller når jeg kom, så kom jeg på Stortinget i 1997, ja. Det, altså den forskjellen mellom å jobbe da som lege og ikke være vant til at du eksponeres i noe særlig grad i uka, til å komme inn i en virksomhet der du opplever at det kommer invitasjoner, ikke sant? Altså, og det kan jo være fra private firma, eller det kan være forbindelse med offentlige arrangement, og ofte middager på kvelden. Og da er det helt unntaksvis når du får de invitasjonene at det ikke serveres alkohol. Og det her har jo jeg snakket med kolleger om, stortingskolleger, flere av dem sier til meg, for meg det er helt ukjent, hvor får du tak i all den her alkoholen da, Ballo, som du beskriver? Vi får jo ikke det. Så det synes jeg er rart, for det jeg snakker om er jo en type arrangement som er åpen for alle. Altså du har jo også foreninger som inviterer, jo, men det går jeg jo aldri på, var det en som sa. Nei, det kan jo hende at du ikke gjør det, sier jeg. Men det er det jo noen som gjør. Og jeg snakker jo med stortingskolleger. En som sa til meg når jeg havnet på Stortinget at Politeknisk forening, vær obs på den. De har møte hver onsdag, og det serveres alltid alkohol. Og det koster ingenting, sier han. Sånn at hvis du vil ha deg billig tilgang, så skal du bare gå på den. Så tenkte jeg, det hørtes rart ut. Altså, nå tror jeg at jeg har aldri vært på Politeknisk forening, og jeg kan godt tenke meg at de foredragene de har er gode foredrag. Det virker på meg som et høyt faglig nivå på det. Så det her er ikke noe kritikk i utgangspunktet av de foredragene Politeknisk forening har. Det er bare et eksempel av flere. Ikke sant? Så får man hvert år invitasjon, gjerne fra Hydro, fra Statoil, fra ulike organisasjoner, med middager, full pakke, aperitif, du får under middagen, og du får av vekk til kaffen.
Og det er en av de tingene som virkelig overrasker meg når jeg diskuterer det her med kolleger. Ja, ja, men det kan da ikke spille noen rolle, for det er jo ikke noe som en del av stortingsprogrammet. Men det er klart at det er jo ikke sånn at den vanlige, innbilde nå er med da, fortsatt i befolkningen, den vanlige arbeidstaker får et vel av den typen invitasjoner. Du reiser på en komiteereise innenlands, så er du kanskje på en reise som varer i 4 dager, og så er det offisielle middager hver kveld, og så er det alkohol. Og jeg må si, vi var i Sogn og Fjordane, ja, det her var jo mens jeg satt i sosialkomiteen. Jeg husker ikke året. Det spiller for så vidt mindre rolle. Mitt hovedpoeng er at det som gjorde et sterkt inntrykk på meg med arrangementet i Sogn og Fjordane, i regi av fylkeskommunen i Sogn og Fjordane, var at de sa til oss at her i Sogn og Fjordane, i fylkeskommunen i Sogn og Fjordane, har vi ett prinsipp. Hvis vi har middag og vi legger vekt på at det skal være god mat, men hvis noen vil ha alkohol til den maten, så må de betale for den selv. Og det har jo gjort et inntrykk på meg, for det er det eneste gangen jeg opplevde det. Eneste gangen jeg opplevde det mens jeg satt på Stortinget, at du har fått en middagsinvitasjon på kveldstid, der hvor den som har arrangementet helt bevisst sier at vi kjører den linja, for vi ser at hvis vi ikke kjører den i uka, så er det noen som får problemer. Og så husker jeg på den første, altså det er jo sånne jubileumsmøter, altså nå hadde regjeringen sitt 2-årsjubileum. Jeg spurte av nysgjerrighet i går, hvordan var det med serveringen da klokka 6 på en ettermiddag? Var det alkohol? For jeg fikk ikke vært der. Ja, det var det. Men det var borte i hjørnet i barn. Du måtte betale selv. Og det synes jeg er bra. Jeg synes det er for så vidt greit det, at da har du den muligheten. Men jeg opplevde akkurat det samme på et arrangement i Alta nylig. I regi av pinsemenigheten i Alta, der jeg var bedt om å si noen ord, for de har engasjert seg i forhold til helsevesenet. Så jeg tenkte, jeg er spent på hvordan pinsemenigheten gjør det her på en lørdagskveld, der arrangementet starter klokka 6 og er såpass fullt i programmet. Og de gjorde det akkurat som i Sogn og Fjordane. De sier at hvis noen vil ha alkohol, så er det mulig å bestille fra et menykart, men vi serverer mineralvann her. Det gjorde de jo, alle mulige typer. Utmerket. Og så jeg litt sånn rundt på bordet, var det mange da som bestilte seg vin. Og det kan hende det var noen, men jeg så ingen som gjorde det. Og jeg tenkte, jeg kjørte med bilen opp dit og kjørte hjem klokka 11, eller 10 var den kanskje, på kvelden på lørdag. Dette var en god følelse, egentlig. Veldig greit. Flott arrangement. Folk satt og diskuterte i forhold til ulike virksomheter ved det her. Det var jo ikke lagt an på det religiøse i det. Det var mer helseperspektivet. Og det jeg tenker er at hvis vi som politikere, som har så lett tilgang, ikke skal klare, altså hvis vi ikke skal klare å kjøre den linja og si at det her er unødvendig, vi kutter det der i uka, vi tar middager uten, hvordan skal vi da forvente at andre som relativt sjelden opplever det, skal begynne å gjøre det? Og jeg har jo sagt det her til Knut Storberg, og nå var de jo litt sur på meg, en del av de andre i komiteen sist, fordi når den kom, så var det kjørt en mye mer beskjeden pakke når det gjaldt middagen for justiskomiteen. Men jeg sier til Knut, det her er jo utmerket, Knut, et første skritt på veien. Neste gang så er du kommet til målet at du sier at det er greit, hvis noen vil ha, så har vi en bar og dere kjøper det, de andre er alkoholfritt. Og det er jo helt åpenbart at det er vanskelig å ta noen av de skrittene for en del enkeltpersoner. Men etter hvert som det normaliseres i uka, så vil det være enklere og enklere å gjøre det. Og det betyr at noen må ta de skrittene først. Så det er noen som sier, ja, du er vel så ekstrem at du mener at når kongen inviterer på slottet, så skal det være alkoholfritt. Og jeg mener ikke at det skal være, altså jeg mener at det skal være anledninger som er såpass spesielle at det skal kunne serveres alkohol. Jeg er jo ikke avholdende selv, men jeg har veldig stor respekt for den som er det. Men jeg tror at man er nødt til å se på summen, og man er nødt til å se på den effekten det skaper ved at det serveres. Og sånn sett hadde de jo for så vidt ikke gjort noe hvis det var en eller annen setting der kongen også var med å markere og si at akkurat her får ikke alkohol, men hvis noen vil ha så kan dere kjøpe bort til barn. Og jeg tror at den jobben dere gjør er viktig, men det er også viktig, jeg tror med meg og med dere som personer i et samfunn og måten vi agerer på, ikke bare det vi jobber med, men måten vi agerer på.
Og det betyr ikke at jeg er noen slags styrsmønster på noen som helst måte, men akkurat det her opptar meg, for jeg blir overrasket over hvor mange jeg møter, stort sett i alle partier på Stortinget, også i Kristelig Folkeparti, som sier det der, Ballo, det kan da ikke være et problem. Og jeg er helt overbevist etter å ha sett det i Tyskland, som jeg så, jamfør din skroplevere, jamfør den utviklingen, jamfør det, at det blir et stort problem hvis vi ikke tar det på alvor. Norge er heldig som har såpass lite sykdommer som er alkoholrelatert, men det er et voksende problem, og det er vi i fellesskap som kan være med på å redusere de problemene gjennom de holdningene vi selv inntar til det. Det var det jeg hadde tenkt oss å si. Det er jo 5 minutter igjen, men der er jo sikkert en ordstyr, men jeg har ingenting imot å svare på spørsmål i løpet av de 5 minutter, hvis noen har noen spørsmål å stille. Men takk for oppmerksomheten. Er det noen som har noen spørsmål til Ballo? Vi kan jo ta ham på ordet. Den vil vel helst gå hjem. Det har vært en lang dag. Ja. Tusen. Beklager. Vær så god, Karen. Og det er litt av problemet. Nei, jeg mener at det at man ikke ser, jeg hørte jo hva du sa, og jeg er helt enig med deg, at det å se fulle folk rave rundt og på en måte komme og begynne å gjøre tilnærmelser, er ubehagelig, og det er en ukultur. Men jeg tror vi romantiserer at det ikke skaper problemer i et samfunn, at du ikke ser at folk graver rundt. Altså at du ikke ser i Tyskland at folk er synlig beruset. For det jeg så på det obduksjonsbordet når jeg kikket ned i den buken, det var at her er det betydelige problemer, selv om den personen som ligger her aldri tilsynelatende var beruset. Og det er mitt poeng. Nei, det mener jeg ikke. Altså, men jeg mener at hvis du får et totalkonsum i befolkningen, der hvor du har veldig lett tilgang, sånn som du har med kontinentale drikkevaner i land som Tyskland, Frankrike, Italia, det som heldigvis er tilfellet er jo at de holder på å endre det nå. Men hvis du får det, så får du også betydelige problemer i en befolkning. Og det, de problemene kunne vi se på nært. Jamfør det eksempelet med ølautomat på sykehus og at folk hadde med seg vin som gave til den som lå der. Det var rett og slett en form for medisinsk behandling for å hindre de problemer de fikk hvis de før en operasjon eller like etter en operasjon ikke fikk tilgang på alkohol. Det er klart at det representerer et helseproblem. Men altså, jeg respekterer jo at man på det her området kan ha ulike erfaringer og derfor trekke ulike konklusjoner. Men jeg har vært på Oktoberfest i München. Jeg har sett 5-åringer full rundt de bordene. Sånn at jeg ville ikke ha trukket den konklusjonen som jeg oppfatter at du gjør. Og det betyr at den tilgangen på alkohol og bruken av den er såpass liberal at det også preger den generasjonen som vokser til og de problemene de får som en konsekvens av det.